Før vi går videre med de neste grunnkoblingene, så skal vi se på negativ tilbakekobling. Komperatoren hadde ingen tilbakekobling, dvs. Si ingen kobling fra utgang tilbake igjen til inngang. Negativ tilbakekobling kalles også negativ feedback. Og det det handler om, det er at vi lager en kobling fra utgangen tilbake igjen til inngangen via noen komponenter. Disse komponentene, blir da gjerne benevnt med beta-F for feedback. Og beta-F i tallverdi er egentlig hvor mye av utgangen mates tilbake igjen til inngangen. Så hvis det 10 av det vi, spenningssignalet vi har på utgangen, måles her borte, hvis det er 10%, ja, så er beta-F 0,1. Hvis vi da ser på ø, den det, Vi har V ut her borte. Her borte vil vi da få V ut gange beta F. Og det som er differansespenninga mellom den og den, vil være V inn minus V ut gange beta F. Det er differansen mellom de. og det er den som ganges opp med disse 200 000. Det er øh, verdt å, å merke seg at hvis utgangen ikke er i metning, det er da V ut kan bruke den formelen der. Hvis utgangen er i metning, altså at den krasjer enten med WCC eller WEE, ja, da, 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 da er den i metning, altså. Men vi snakker nå om når den ikke er i metning. Og når den ikke er i metning, det er da V ut kan skrives som differential mode-forsterkninger ganger mellom de to, eller differential mode-forsterkninger ganger V inn, som vi har der, minus V ut beta-F, som vi har på den andre terminalen. For det er altså... Den minus den som forsterkes opp med en faktor a dm. Hvis vi da rydder litt på det, så får vi at V ut eh, 1 pluss a dm beta f. Det vil si at vi har ganget det her inn i parentesen og flyttet over på andre siden. Jeg skal ta og gjøre det i en to omganger. Altså, hvis jeg ganger ut den parentesen, så får jeg ADM ADM V V inn minus ADM gange v ut gange beta F. Og det er det leddet her som vi tar med oss og flytter på andre sida av likhetstegnet. Og da får vi V ut stor der fra før, og så får vi en V ut-bit som vi flytter til andre sida av likhetstegnet. Og vi kan forenkle det til den her. Faktorisere det. Det vi har igjen på den høyre sida av likhetstegnet, det er det produktet her. ADM ganger V inn. Nå kan vi se Hvis vi nå tar og skal se på V ut delt på V inn Ja, da må den over på andre sida likhetstegnet som en nevner. Og så eh, blir jo A Igjen, eller ADM skulle stått der. Så forholdet V ut på V inn, det er ADM delt på 1 pluss ADM beta F. Og det er en såkalte gain. Det er altså hele forsterkeren sin gane G. Mens ADM, det er bare operasjonsforsterkeren sin gane. Så vi har altså nå en forsterker i forsterkeren. Og forsterkeren som sådan, det er med de omkringliggende kretsene her, altså. OK. Den her skal vi ta med oss til neste slide. Den står nå gjengitt her oppe. Dersom v ut er ikke så lav som VEE, og ikke så høy som VCC, altså hvis den ikke er i metning, da har vi at den totale gainen for hele forsterkeren, det er ADM delt på 1 pluss ADM betaf. Altså det er hele forsterkeren sin gane, ikke bare operasjonsforsterkerens. Men siden denne ADM er enormt stor, husker vi at den er ca. 200 000 kanskje, så blir produktet av de to mye, mye større enn 1. Jeg nevnte jo i stad at et eksempel kunne være at Btf var 0,1. Og den A-en er jo da 200 000 av ADM. Så 200 000 ganger 0,1 blir 20 000. Og det er jo mye større enn 1. Det betyr at det leddet der av nevneren er mye større enn det lille 1-tallet. og vi kan kan egentlig si at 1-tallet Ignoreres. Så Vi står igjen med dette her, hvis vi ignorerer det ett-tallet. Og De to kan vi forkorte mot hverandre, og vi står igjen med én på beta-f. Det betyr at så lenge, så lenge det produktet der er mye større enn én, en, så er den totale forsterkninga helt herfra til der, med omkringliggende komponenter og det hele Det er bestemt av beta-f. Ser du? Beta-F. Størrelsen på den såkalte råforsterkninga ADM, det er likegyldig om den er 200 000, eller om den er 210 000. Om den er 300 000 Det gjør ingenting så lenge produktet av de to er mye større enn den her. For da er det bare tilbakekoblinga som betyr noe. Tilbake til bileksempelet fra i stad. Om jeg har 130 hestekrefter, eller 140 hestekrefter, eller 145 hestekrefter på bilen Det gjør som regel veldig lite når jeg ligger og kjører på en motorvei. For da bruker jeg bare 20-30 hk av bilens tilgjengelige likevel, Og da er det gasspådraget mitt som, som bestemmer farta. Ikke var bilen maksimalt klare. Fra forrige side den overall gain, som vi sier, altså hele forsterkeren med omkringliggende kretser sin gain, den er altså bestemt av feedback-forholdet beta-f. Og la oss si da at, at, at beta-f er 0,1, som vi har nevnt noen ganger som et eksempel nå. Da blir den totale gainen én delt på 0,1, som er 10. Det betyr altså at det som kommer ut her, er ti ganger kraftigere enn det vi sendte inn der. Ikke 200 000 som vi ikke klarer å holde kontroll på. Ti ganger sterkere, det klarer vi å holde kontroll på. Men det betinger at produktet av de to er mye større enn én. Og det vil i de aller, aller, aller fleste tilfellene være reelt så lenge den er så stor som 200 000. Så vil jeg si at så lenge den der feedback-forholdet Eller produktet Så lenge produktet de er ja, 100 eller mer, så kan vi jo si at det er forholdet der gjelder. Så altså Når utgangen ikke er i metning, dvs. Si at når den ikke er i metning hvis vi husker fra komparatoren sin side, så var jo det den delen av tabellen som var helt i midten. Da var det jo bare noen mikrovolt mellom disse her to. Så når utgangen ikke er i metning, da er disse her to Da har de lik spenning, så å si. Det kan skille noen ganske få mikrovolt. Men til alle praktiske formål så kan vi si, når vi skal regne på en OPAMP, at, eh, at ved ut når den ikke er i metning, da er det lik spenning med, på de to terminalene. Så det er 0 volt mellom de. Det er ikke dermed sagt at det er samme punktet for all del, men det er 0 volt mål, Eller så å si samme spenning på det punktet der. Det vil egentlig si at hvis vi setter en spenning her ved inn på den ene, så vil den negative terminalen Følge etter, og på en måte kopiere den øverste spenninga. Ved å ha en tilbakekoblingsfaktor som gjør at forsterkninga ikke er 200 000, men kanskje er redusert til 10 så klarer vi det at den utgangen ikke er i metning. Så for tilbakekobla operasjonshåndverkere så gjelder at inngangsterminalene vil faktisk ha lik spenning. Strømmen inn her, den er null. For det var jo det vi ønska med Nopam på utgangspunktet. Uendelig inngangsimpedans. Det går heller ikke noe strøm i noen retning til den minusterminalen. For den har også uendelig inngangsimpedans. Og vi har også at den totale gain for hele forsterkeren, det er feedback-faktoren som avgjør det. Dette disse konklusjonene her skal vi ta med oss til neste film.